Takk skal du ha, president. Jeg vil gjerne starte med å takke for en god debatt om et viktig tema som opptar mange. Og jeg har stor forståelse for den bekymringen som enkelte innbyggere og bedrifter opplevde da de ble varslet om at Telenor ville stoppe feilrettingen på kobbernettet. Norge har i dag generelt svært god mobil- og bredbåndsdekning. Ifølge siste dekningsundersøkelse har nær 100% av husstandene et grunnleggende bredbåndstilbud, enten i form av fast eller mobilt bredbånd. 4 av 5 husstander har tilbud om høyhastighetsbredbånd. Dekningen for mobilt bredbånd er nå på over 99% av husstandene, og var på i overkant av 80% av landarealet per første halvår 2018. Bredbåndspolitikken er markedsbasert, og den er teknologinøytral, slik den har vært i flere tiår, også under den rødgrønne regjeringen. Myndighetenes viktigste rolle innenfor sektoren er å skape gode rammevilkår, slik at ekombransjen fortsetter å investere i alle deler av landet. Og det investeres mye i det norske ekommarkedet. I 2018 var investeringene på om lag 9,4 milliarder kroner. Det har vært, president, en svært vellykket satsing på bredbånds- og mobilutrulling i Norge, takket være nettopp den markedstilnærmingen som skiftende regjeringer har hatt. Siden 2013 så har vi gått fra at 63% av norske befolkningen har tilgang på høyhastighetsbredbånd på 100 megabit per sekund. Det er nå økt til 82%, og det skal fortsette å øke, president. Så er det viktig å understreke også, når det blir påpekt at mobilt bredbånd kan ha sine svakheter, og ja, det kan det. Men gjennomsnittshastigheten for 4G er langt høyere enn den gjennomsnittshastigheten du får via bredbånd levert over kobbernettet. Det er verdt å ta med seg i denne diskusjonen, president. Og hvis man ser til et land som Finland, så har man der valgt å koble folk opp mot mobilt bredbånd fremfor fiber, nettopp fordi at det gir et fullgodt tilbud for svært mange mennesker. Vi velger å satse på begge deler, og vi har i dag verdens raskeste 4G-nett. Så er det noen steder hvor markedsaktørene og markedskreftene ikke strekker til, og der må staten bidra med midler. Og der har vi jo også økt tilskuddsmidlene kraftig, og det er høyere i 2019 enn det det har vært på veldig mange år. Så er det viktig å huske på at basert på erfaringene fra tidligere år, så vil de offentlige midlene som stilles til rådighet gi 4 til 5 ganger så høye investerte midler, takket være spleiselag med bedrifter, fylkeskommuner, kommuner og andre. Så de strekker langt lenger enn det de kan se ut til, president. Så har vi også endret vilkårene for bruk av tilskuddsmidlene, slik at fylkene kan prioritere å gi tilskudd i områder som blir direkte påvirket av Telenors planlagte sanering av kobbernettet. Så, president, jeg mener at det er grunnlag for å og vi skal være glad for at Telenor har sagt at de kommer til å fortsette å feile dette nettet, og det er derfor ikke behov for å vedta forslaget som ligger her. Det åpnes for replikkordskifte, og første replikant er Øystein Langholm Hansen. Hansen, vær så god. Takk, president. Det nevnes stadig årstallet 2013 og hvor mye en har satset i forhold til den rødgrønne regjeringen, men det er jo sånn at utviklingen har altså gått med stormskritt, så det ville ikke forundre meg mye om det i hvert fall hadde vært likevel dekning under en rødgrønn regjering som i en høyre regjering. 82% av husstandene har tilknytning som er tilfredsstillende. Men i sak om postloven i forrige uke, så fremmet opposisjonen et forslag om å legge opp en fremdriftsplan for utbyggingen som gjenstår. Og det ble jo da nedstemt av posisjonen, sånn som det pleier å bli. Men jeg lurer på, president, om det ligger noen planer, om det er fremdriftsplaner, og dersom det ikke er fremdriftsplaner, hva tenke innom det. President, først vil jeg si at det å si at det bare er 82% som har tilfredsstillende bredbåndsdekning er helt grunnleggende galt. Det representantene her sier er at det er ikke tilfredsstillende bredbåndsdekning før alle har 100 megabit per sekund. Jeg vet ikke hva slags bruk representanten har hjemme hos seg selv, men jeg kan fortelle at med 3 barn så er det fullt mulig å klare seg med langt mindre enn 100 megabit per sekund og fortsatt dekke alle grunnleggende behov.
Så det bredbåndet vi får over kobbernettet er jo langt tregere enn 100 megabit per sekund, og stort sett så vil 4G-dekning gi et vesentlig bedre tilbud enn det man får via kobberlinjene de aller fleste steder. Og ja, vi skal bygge ut i resten av landet, selvsagt skal vi det, og derfor setter vi jo nettopp av penger via offentlige budsjetter til det, og derfor økte vi også tilskuddet i revidert nasjonalbudsjett med 50 millioner kroner. Så det ligger en kvart milliard til dette i 2019. Hansen, vær så god. Takk for svaret. Og som det blir gjentatte ganger nevnt, så er det en markedsbasert utbygging som ligger til grunn for det meste av utbyggingen i nasjonen. Og der er jo to sider også ved det. Det er jo sånn at når markedet bygger ut fibernett, så er det markedet som også styrer hvem som kommer inn på det fibernettet. Undertegnet har altså et nett som er utbygd av Lyse, og jeg har ingen alternativer annet enn Altibox, fordi at det er Lyse som har bygd ut nettet. Ser ministeren at det er utfordringer i forhold til monopol i nettet med den markedsbaserte utbyggingen? Statsråd Astrup. President, la meg først gripe fatt i dette med markedsbasert utbygging. Det er andre land som praktiserer har en annen tilnærming til dette enn oss. Sverige er et eksempel på det, hvor de har hatt langt høyere offentlig tilskudd. Det interessante å se der er jo at utbyggingstakten ikke har vært høyere enn i Norge. De har ikke bedre dekning i Sverige, selv om de har brukt mer offentlige penger. For det som jo skjer når du bruker mer offentlige penger, og da trenger deg inn på områder hvor det er kommersielt lønnsomt å bygge ut, så venter de kommersielle aktørene med å bygge ut, til de får offentlig tilskudd til utbyggingen. Vi har fått en meget rask utbygging, finansiert av selskapene selv, fordi vi nettopp har konsentrert den offentlige innsatsen om de områdene hvor det ikke er grunnlag for kommersiell utbygging. Så ser vi med det bildet vi har med kobbernettsaneringen at det kommer til å være behov for ekstra innsats, og derfor har vi også økt tilskuddene i 2019, slik at det blir en kvart milliard. Også når det gjelder monopolsituasjonen, så rekker jeg ikke å svare på det, ettersom tiden min gikk ut. Hansen, til ny replikk. Ja, da skal jeg gi ministeren anledning til å få svare på det, president. For jeg gjentar spørsmålet, i og med at han ikke fikk tid, så ber jeg han om å svare nå. Statsråd Astrup. President, vi er selvfølgelig opptatt av å ha konkurranse både når det kommer til bredbånd, og, altså fiber og mobilt bredbånd. Og for å ta det siste først, så har vi lagt til rette for konkurranse mellom tre tilbydere i mobilnettene. Det tror vi er bra, fordi vi ser at i Norge betaler vi relativt mye sammenlignet med andre nordiske land for de tilbudene som vi får. Heldigvis går prisene nedover, og det gjør også at fiberoperatørene møter reell konkurranse fra mobilt bredbånd. Det er positivt. Og så må jeg få lov til å komme tilbake til representanten med en nærmere redegjørelse på det jeg oppfatter at er en veldig viktig problemstilling, nemlig konkurranse mellom fiberleverandørene i seg selv. Neste replikant er Siv Mossleth. Mossleth, vær så god. President. For mange er jo alternativet til kobberlinja mobilt bredbånd, og mange kommuner har innført nettbrett i undervisningen. Senterpartiet digger digitalisering, men bor du sentralt så kan du få et rimelig bra nett og fri nedlastning for 299 i måneden. Det er ca. 3600 kroner i året, levert av Telenor via kabel. Men må du over på mobilt bredbånd, så koster det for eksempel i Sømna 799 kroner per måned, ca. 9600 kroner i året, og da er grensen 400 GB per måned. Og er statsråden enig i at tregangen er for høye geografiske forskjeller på pris for nettilgang innen samme kommune og for unger som går på samme skole? Statsråd Astrup. President, jeg er opptatt av at hvis vi skal virkelig realisere de store gevinstene som ligger i digitaliseringen i det norske samfunnet, så må folk ha tilgang til internett. De må ha tilgang til digitale tjenester. Og det betyr at, og i det så ligger det ikke bare at man skal ha tilgang, men også til en pris som er akseptabel å bære.
Og derfor så er jeg glad for at vi ser at konkurransen virker, at det at vi legger til rette for tre konkurrerende selskaper innenfor mobilt bredbånd gjør at prisene heldigvis beveger seg i riktig retning, men vi er ikke i mål, og det er viktig at vi bidrar til å opprettholde den konkurransen, slik at prisene kommer ned og tilbudet blir enda bedre for enda flere i hele landet. Maslett? Jeg opplever ikke at statsråden svarte på det. Statsråden sa han var glad for konkurranse. Spørsmålet mitt var om det er akseptabelt at en familie innen samme kommune må betale tre ganger høyere pris for at ungene skal kunne bruke nettbrettet hjemme for å gjøre lekser og sånt, enn kontra en annen familie i samme kommune som har tilgang til bredbånd via Telenor gjennom kabel. Statsråd Astrup. President, nå er det ikke regjeringen som regulerer prisene som aktørene tilbyr i markedet. Ned på kommunenivå. Men jeg er selvfølgelig opptatt av at prisforskjellene ikke skal være for store, og at alle skal ha muligheten til å koble seg opp mot, på internett, enten via fiber eller mobilt bredbånd, til en pris som er mulig å bære. Og det, derfor så er vi nettopp opptatt av å legge til rette for konkurranse som kan få prisene ned. Vi ser at prisene har begynt å gå ned. Det er positivt. Vi får mer data for mindre penger. Så er det gjerne sånn at det ikke kreves så veldig mye store datamengder for å gjøre lekser på skolen, heldigvis, men at det gjerne er andre ting som også trekker mye datakraft, som for eksempel strømming av TV-tjenester. Neste replikant er Arne Nævra. Statsråd, det er en replikk til. Nævra, vær så god. Jeg vil ikke helt forlate det spørsmålet rundt bredbåndsdekning på markedsmessige vilkår. Jeg er altså en representant for de som da faller mellom to stoler. Ikke bor jeg langt ute i distriktene, og ikke bor jeg altså i et område som er markedsmessig interessant å bygge ut fiber i. Så vi kan jo bruke meg som en sånn case-studie på en måte, president. Og da er det jo interessant å vite hva statsråden vil anbefale meg å gjøre. Skal jeg bare sitte stille og vente da, og se hvor mange år det tar før jeg får tilbud om fiber? En tilfredsstillende internett, får vi vel si. Bør ikke være 100 megabit, men sannsynligvis blir det vel det hvis det kommer fiber. Skal jeg sitte stille og vente? Og eventuelt i fortsettelsen av det, når regner statsråden med at hele landet kan være dekt med støtte fra staten, pluss altså markedsorientert virksomhet? Statsråd Astrup. President, nå kan ikke jeg skryte på meg å bo i spredtbygde strøk, men jeg har likevel slitt med det samme problemet som representanten, nemlig at jeg hadde dårlig mobildekning der jeg bodde og måtte installere fasttelefon. Og løsningen for meg var rett og slett å bytte mobilleverandør. Og da fikk jeg god dekning. Så det kunne være det første tipset som fra digitaliseringsministeren til representanten om hvordan han kan gå frem. Men fra spøk til alvor, president, det er klart at det er mange deler av landet, også i mer sentrale strøk, hvor det er dårlig mobildekning og hvor det ikke er tilfredsstillende utbygd bredbånd. Derfor må vi fortsette innsatsen for å bygge ut bredbånd i hele landet. Og den modellen vi har valgt til nå har gitt gode resultater, og jeg tror på at den skal gjøre det også fremover. Og så vil jo teleselskapene også være opptatt av å gi tilfredsstillende tilbud til sine abonnenter, og derfor så er det jo viktig også å kunne melde fra om dårlig dekning i de områdene hvor man opplever det, som for eksempel da noen 100 meter fra E18 mellom Oslo og Drammen.